fjellet. Hun vil komme rundt det fjellet. Hun vil komme rundt det fjellet på sin vei. Oh, my God.
fjellet på sin vei. Hun vil komme rundt det fjellet på sin vei. Hun vil komme rundt det fjellet, hun vil komme rundt det fjellet, hun vil komme rundt det fjellet på sin vei. Vel, jeg fikk dere ned i god behold.